Hei alle sammen, og det er Adrian. Og i dag har det skjedd noe kjempedumt. Vennen min har blitt slått på gulvet. Jeg vet ikke hvorfor. Hva er i alle? Hekker. Han er der borte. Oh my god, nei, gutta. Gutta min. Det er så skummelt. Altså, nå. Han har blitt tatt igjen. Og hacken er det. Hva? Hvorfor krabber hacken ikke? Det var litt rart. Akkurat nå så krabber han. Det var veldig rart. Han har aldri krabba før. Det var sånn, han har kanskje mistet litt av kreftene sine. Hver gang han dreper, så mister han kanskje litt krefter. Vet du hva? Kan du våkne igjen? Er du her? Sett deg inn i veggen her. Bare gjør det. Sett deg inn i veggen. Ok, vi går på dass. Og han er her igjen. Off! Er han oppe i do? Nei, æsj, det var ekkelt. Jeg så deg! Dere, hvis dere finner